Hallo, da skal hun Ingrid, som sagt, hun her. Hvis jeg ser akkurat sminket oss slik. Det ser jo ikke sikkert på den andre videoen. Nei, i hvert fall så skal hun sminke meg ved nå. Jeg må nødt til å bremse, for det ikke se. For jeg må kanskje se igjen hvis den ikke er brett. Det ser ut som en klovn forresten. Ja, bare start. Sminker jeg her. Sminker på den her, det også rett. Hva er dette? Er en skygge? Det der er en øyenskygge. Jeg tror jeg vet hva jeg kaller det brun. Greit. Er det nok nå? Jeg ser helt sminke på meg, det da. Au! Du stakk meg i øyet! Jeg ser ikke. Hva er dette? Det der er rouge. Da kan du ikke bruke en sånn kost da. Maybe. Oi, det var brun. Hva er dette? Det der er lipstift. Og så lager jeg ut rutmunn. Hva er dette? Det er en øyeskygge. Skal jeg ta den opp? Eller fikk jeg den opp? Hva øynene var det da? Hva kødder du? Au! Det er en andre løsning. Prøver den meg. Ok. Herregud, det ser ut som en klovn. Det som er meningen. Nei, der er det hatt. Legg fra deg den. Helt inn nå? Ja, der er det også hatt. Du kan få lov til å ta den her da. Vent litt, du nå. Her. Hva er det? Det er bare ta. Du, nå står du rett foran kamera. Au. Ok, jeg ser ingenting. Kom igjen! Jesus! Jesus Christ. Hva som er dype? Ok. Vent litt, du da. Der. Bare dype liner. Du står litt der, vet du. Ferdig. Jeg tror det er ferdig, ja. Jeg tror det er verre enn meg. Ja, sånn der ble det jeg, og sånn der ble det. Det var nydelig. Jeg tror det gjorde sånn fint med dype liner. Skikkelig fint, ja. Jep. Det